Webinaret presenteres av... Velkommen til en ny utgave av Økonomi for ikke-økonomer, som denne gangen her skal handle om bærekraft. Bærekraft, det handler om mye mer enn miljø, og norsk næringsliv har jo i stor grad sett at bærekraft og samfunnsansvar gir et konkurransefortrinn for virksomheten. For noen skal her også rapporteres, og vi skal i dag komme litt inn på begreper som klimaregnskap, ESG-rapportering for å nevne noen ting. Og for å hjelpe oss med dette, og for å forstå begrepene og gi oss litt innsikt i hva det handler om, har vi fått besøk av Karin Johnsen fra KPMG. Velkommen til oss. Tusen takk. Hvorfor er dette med bærekraft så viktig nå? Ja, det er jo veldig viktig i forbindelse med det grønne skiftet. Vi trenger jo en endringsprosess i samfunnet som handler om å øke verdiskapningen med et mindre samlet miljøavtrykk enn det vi har nå da. Og vi ser jo, her har jeg tjaksa fra Adresseavisa den 30.11, også fra Dagens Næringsliv. Så vi ser jo at den endringsprosessen, den er vi opptatt av også her i regionen. Kan du si litt mer om bakgrunnen for dagens tema? Det begynte jo egentlig det første konkrete samarbeids, altså der man ble enige om et globalt mål, var jo i Parisavtalen i 2015. Og hvis vi ser på den figuren vi har foran oss her nå, så ser vi at den gule linja, den representerer egentlig dagens situasjon og det vi forventer å komme ut med hvis vi ikke foretar oss noen ting. Og da ser vi at det er over Parisavtalens mål, som var fastsatt til en global oppvarming på ikke mer enn 2 grader, og helst lavere enn det, så vi bør egentlig tilstrebe en global oppvarming på 1,5% eller lavere. Men hvordan kan man sikre at næringslivet følger opp lover og regler innenfor bærekraftsområdet? Ja, da har vi altså, i tillegg til klimaloven, så er det jo, har vi regler i regnskapsloven som bestemmer hva store foretak skal rapportere på. Og det her er jo krav som altså forventes egentlig både fra myndigheter og eiere og investorer, også ansatte, oss som kunder, forventer jo at selskapene går i en mer bærekraftig retning. Men den regnskapsloven, den bygger jo på EUs direktiv denne om ikke-finansiell rapportering, sånn at det som skjer i Europa, det inkorporeres i det norske lovverket. Og gjennom rapporteringen Så kan vi som forbrukere, altså myndigheter og eiere, tilegne oss kunnskap om hvordan selskapene tilpasser seg en mer miljøvennlig profil og reduserer klimaavtrykket sitt. Og et begrep som vi ofte har hørt, da, det er jo ESG. Og her ser dere en plansje som viser hva bokstavene ESG står for, og det er også knyttet opp her mot FNs bærekraftsmål. Og E-en, det står jo egentlig for klima og miljø. S-en står for people and society, da, for folk og samfunn. G-en står for eierstyring av virksomheten. Før vi går videre nå, kan du kanskje si litt mer om hva vi skal rapportere på innenfor ESG? Da begynner jeg med E-en, som da er miljøet. Og da er det sånn at EU, de har definert 6 miljømål i sitt klassifiseringssystem. Og da skal jeg først si litt, som dere ser her på sliden nå, at EUs taksonomi, det er et system for klassifisering av grønne aktiviteter. Og det har man utviklet for at man skal få enhetlig rapporteringssystem, sånn at man vet hva som faktisk er grønne aktiviteter og ikke. Vi har et begrep som heter grønnvasking, altså det vil si at man prøver å fremstå grønnere enn det man i realiteten er. Når man bruker denne taksonomien, så er det klare regler for hva som er en grønn aktivitet, og det skal være transparent og synlig for alle.
Og de 6 klimamålene som EU har, da, de finner dere lista opp under her. Vi har søket å begrense klimaendringene, klimatilpassning, bærekraftig bruk og beskyttelse av vann- og havressurser, omstilling til en sirkulær økonomi, forebygging og bekjempelse av forurensning, og beskyttelse og gjenopprettelse av biologisk mangfold og økosystemer. Og nå er det sånn at det er bare på de 2 første miljømålene at taksonomien er ferdig utviklet. Og når vi snakker om taksonomien, da, så er det sånn at man må gjøre en egen analyse av bedriften sin, og så må man identifisere de aktivitetene man faktisk har. Og så må man se om de aktivitetene faktisk treffer taksonomien. Da. Og da er det sånn at man har næringskoder i denne taksonomien, som man da får score på. Altså hvilke aktiviteter som er inkludert i disse næringskodene som vi har i taksonomien. Og når man har identifisert disse aktivitetene, i denne sliden her, så er det representert med aktivitet A, aktivitet B og aktivitet C. Og da er det dem man går videre og rapporterer på. Og da er det sånn at man rapporterer i taksonomien på 3 ting. Det er på inntektene sine, det er på de investeringene man selv har gjort, og det er i forbindelse med kostnader til bruk i driften selv. Da. Så har vi kommet til S-en, og det er jo egentlig sosiale og menneskelige forhold. Og her, det følger jo også av EU-direktivet for ikke-finansiell rapportering, og så har vi også fått endret det norske lovverket på området, sånn at det passer til regelverket i EU. Da. Vi har fått endringer i likestilling- og diskrimineringsloven, som sier noe om styrka aktivitetsplikter knyttet til å fremme både likestilling, hindre diskriminering og trakassering. Og i tillegg så vil det være endringer knyttet til redegjørelsesplikten. Og det her gjelder i all hovedsak for store foretak. Og da har jeg tatt litt eksempel med likestilling her, men husk på at det var også andre områder man skulle rapportere på. Men hvem er det som da skal rapportere på det her? Jo, det er private virksomheter som jevnlig sysselsetter mer enn 50 personer. Og så har du private virksomheter som jevnlig sysselsetter mellom 20 og 50 personer, dersom en av arbeidslivets parter i virksomheten krever det. Og så skal alle offentlige virksomheter rapportere på det her. Og redegjørelsen, den skal gis i årsberetningen, eller den kan gis i et eget dokument utenfor årsberetningen, men da må det henvises til dokumentet da, i årsberetningen. Før du begynner med G, du snakker her om store og mellomstore bedrifter, men hva med små virksomheter? Små foretak har jo ikke lenger noe plikt til å utarbeide årsberetning. Hvis de allikevel ønsker å gjøre det, og det er en del foretak som ønsker, så må man følge de lovreglene som er for de store foretakene. Da har vi det klart. Da kan du få fortsette med G. Den skal jeg ikke si så veldig mye om. I Norge så har vi en norsk anbefaling for eierstyring og selskapsledelse. Og den tar i grunnen opp i seg alt som har med ledelse av selskapet å gjøre, altså krav til styre, generalforsamling og så videre. Det som er litt interessant nå, da, synes jeg det å si at den har jo blitt oppdatert nå i oktober, og også her ser vi at tilpasninger egentlig til det grønne skiftet og blir på en måte inkorporert i alle offentlige dokument og god selskapsstyring. Da. Nå har vi snakket mye om rapportering, men kan du si litt mer om noen typiske begreper innenfor området?
Ja, nå har vi allerede snakket om grønnvasking og ESG, men vi har jo også begreper som klimaneutral, klimapositiv og klimakompensert. Og hvis man er klimapositiv, ja, da har man altså fjernet mer klimagassutslipp enn det man selv slipper ut. Når man er klimakompensert, så betyr det at man kompenserer utslippene sine gjennom å kjøpe klimakvoter. Og så har du det med klimaneutral, og det betyr jo at man her går i null, skulle jeg si. Avslutningsvis, kan du si litt om hva vi kan forvente oss fremover? EU har jo nå et nytt direktiv for bærekraftsrapportering på trappene, CSRD. Det forventes at det blir vedtatt første halvår 2022, og 2023 er første året med rapportering i henhold til det nye regelverket. Det ligner jo veldig mye på det regelverket som er på rapportering for ikke-finansiell informasjon, men dette regelverket vil favne flere. Altså man øker rapporteringskravet ut over store selskap, sånn at man også omfatter mindre og mellomstore selskap. Meningen med hele regelverket er jo at det skal være transparent, og det finnes jo mange ulike deler av verden, og det finnes ulike initiativ på området, men man søker en mest mulig global tilpasning. Og nå er det sånn at finansnæringen har vel egentlig blitt en sånn et foregangslokomotiv her da, for å få allokert kapital til prosjekter som reduserer CO2-utslipp. Og så kommer det, som jeg sa tidligere også, taksonomi på de fire siste miljømålene. Og dem kommer det også i 2023, så da forventer man at hele taksonomien er ferdig på de seks miljømålene. Og så kommer det også en åpenhetslov, og den er med i krafttredelse den 1.7.2022. Og den loven skal jo da fremme virksomheters respekt for grunnleggende menneskerettigheter og anstendige arbeidsforhold i forbindelse med produksjon av varer og levering av tjenester. Og sikre at vi alle har tilgang til informasjon om hvordan virksomheter håndterer negative konsekvenser for grunnleggende menneskerettigheter. Hvis du skal gi et godt råd helt til slutt for å følge opp denne tematikken, hva ville det vært? Ja, da ville det være at alle, egentlig både selskap og privatpersoner, har i bakhodet at de velger miljømessig når man foretar valg, altså hvis det værer seg strategier for selskaper, eller hva vi som private velger å gjøre og kjøpe og bruke, for å si det sånn. Og med det rådet så tror jeg vi sier tusen takk for at du kom til oss i dag, og så håper jeg at du som har sett på har fått nytte av dette webinaret. Takk for i dag. Webinaret presenteres av